433. En podcast fra Bodø Glimt. Det jo ikke ferdig! Hjertelig velkommen skal dere være til 433 Bodø Glimts helt egne podcast. Vi på plass i Spania, skulle jeg til å si. Det vi jo ikke vi, men vi det likevel, skulle jeg til å si, Simon. Det ble komplisert det her, men Bodø Glimts et A-lag, de på plass i Spania her, og du igjen i Bodø, men vi har også våres mann utsendt til Spania, så vi skal dit en tur. Hvordan det med deg, Simon? Du, det går veldig bra. Det skulle også gjerne vært i Spania, men... Det var ikke behov for meg, så her er jeg. Det sånn det Du, Glimt, det var litt usikkert lenge etter man ble slått ut av Ajax. Blir det en ny Spania-tur? Skal man finne treningskamper i Norge? Hva blir det til? Så dukker muligheten for Crystal Palace opp i Spania, og da hevde de seg på flyet. Det synes jeg jo egentlig ganske kult. Det så jo lenge ut som vi ikke skulle til Spania. Snakket mye om han Truls Bjerke som sette opp det her, og forstod det sånn at det var veldig vanskelig å finne treningskamp, og vi var vel... også i nærheten av å ende opp i et annet land i løpet av den perioden her. Men Marbella og Spania kjenner jo alle godt til, og Crystal Palace, det er jo en liten guldret oppi her, tenker jeg. Ja, Premier League-motstand, selv om det bare er en treningskamp, så er vi ikke så vant med å møte Premier League-lag. Vi har gjort det en gang før. Nei, to, hvis du inkluderer treningskamp mot Manchester City i 95-6. Det husker ikke jeg. Men vet vi nå om Crystal Palace stiller de A-laget sitt, eller hvordan fungerer det der? Har ikke peiling, faktisk. Det burde vi kanskje satt oss ned og funnet ut av på forhånd. Ja, husker du hvordan det gikk da Glimt spilte treningskamp mot Manchester City? Nei, jeg tipper vi tappte. Nei, vant 5-1. Ja, akkurat ja. Det er sant. Ja, det er sant. Men jeg husker ikke om det var 95-96. Det var jo der omkring en eller annen plass. Så vi har god tak på Premier League-lagene i treningskamp. Og så har vi to tap mot Arsenal. Hvor ble spilt henne? Den ble spilt på Aspmyra. Jeg har aldri hørt om. Nei. Ja, men da har du litt researcharbeid å gjøre. Du, vi sitter ikke her helt alene. Vi har storfint besøk av Glimt-spiller Syver Scheide. Velkommen til oss. Tusen takk. Takk. Du, vi må spørre deg, hvordan har du det? Jo, jeg har det greit egentlig. Hjemme nå når det andre er i Spania, og vi er 5-6 stykk som er her og jobber på styrkerommet. Så det går egentlig helt fint. Du får ikke være med på sånn... tur til Spania da, for å lege sår og trene seg opp, og sånn rehabiliteringstur? Nei, det ble ikke det dine ungene her. Det går egentlig helt fint. Vi har en fysisk trener og en fysioterapeut også her, så vi får nok bedre oppfølging her, tipper jeg, akkurat nå. Mm. Hvordan er det å være igjen i Bodø da, når resten av laget reiser ut til, ja, denne gangen Spania for å spille en kul treningskamp, men de har også vært i Amsterdam og spilt kule kamper, så jeg vet ikke, for din del, å ikke få være med på moroa. Nei, selvfølgelig, det er jo kjedelig. Du har jo lyst til å være med på sånne ting, selvfølgelig. Men nå når jeg har såpass lang skade, så er det best å være hjemme, selv om det er kanskje det kjedeligaste. Men det er det beste for kneet og for rehabiliteringen, så jeg må bare prøve å tenke på den måten, egentlig. Mm. Du er jo helt ny i Bodø. Du ble signert for Glimt før fjorårssesongen, og så ble du lånt ut tilbake til gamle klubben Hødd. Så kom du hit opp igjen etter sesongen i fjor og skulle starte på sesongoppkjøringen med Glimt, og det varte ikke så lenge. Hva var det som skjedde? Nei, jeg var jo som sagt her bare i en 2-3 uker, tror jeg, før det skjedde. Det var egentlig helt, skulle snu meg helt vanlig, som jeg gjort sikkert 9000 andre ganger. Og så kjenner jeg bare at foten sitter fast, på en måte. Så får jeg den der, når kneet på en måte går bak da. Og da hører jeg liksom bare en lyd sånn, og da skjønner jeg meg en gang at her er det skjedd noe litt alvorlig. Men hva sa du nå? Sa du at kneet bøyde seg bakover? Ja, bakover. Altså, feil vei? Ja, altså du står strakt, og så måtte jeg... går den på tilbake da, så omvendt vei på en måte. Ja, det hørtes ikke godt ut. Nei, det var ikke godt. Og, altså, det var ikke sånn ekstreme smerte, men det var liksom mer det når du hører en sånn lyd, så det var ikke bare en vanlig vridning her. Det forstod jeg med en gang. Ja, skjønner du i det du, jeg regner med at du, om du ikke legger deg ned på gresset, i alle fall stopper og spreng, skjønner du med en gang da at, ja, det var...
Det er x antall måneder på sidelinjen. Ja, jeg skjønte litt. Altså, jeg har jo hatt både kompiser og mange spilt med, som har skjedd med samme. Og da har jeg fortalt at den der lyden, da, det er da du vet at det er rivet av da. Så jeg forstod det jo sånn relativt raskt med en gang. Og, men så fikk jo jeg, jeg tok jo MR bare 45 minutter etterpå. Så da fikk jeg jo så vidt det. Så jeg tok jo verdensrekord i å få kjappest MR-bildet. Så det var jo veldig godt. Ja. Og de måtte drive og slippe å drive og dvele med dette greiene. Og måtte vente på svar da. Så det... Så ble det operasjon? Operasjon. Ja. Og nå er status sånn at... Nei, nå har det gått... Ja, på onsdag har det gått 7 uker, tror jeg. Fra operasjon? Fra operasjon. Så nå har jeg i hvert fall hivet av meg i krykkene, sånn halvveis. Og så er det egentlig bare å... Altså, nå holder jeg på å lære meg å gå på nytten, liksom. Mm. Altså, det er sånne ting du tenker... Basic stuff, liksom. Men det er jo skitvanskelig, rett og slett. Så nå prøver jeg å få kontakt med låret og foten igjen, og... Begynner sakte, men sikkert å få meg på beina. Mm. Hvordan er denne opptreningsfasen da? Vi som ikke er fotballspillere, altså mange av oss har jo hatt en annen skade i løpet av livet. Det skjer jo ting, og hver gang føler jeg i hvert fall at jeg skal trene meg opp igjen, så snakker fysioterapeuter et språk jeg ikke forstår, og det er, som du snakker, kontakt med låret, og det er så mange ting man skal tenke på, isolere muskelgrupper og alt mulig. Hvordan er det da? Jeg regner med at du har mest lyst til å bare spille fotball, men det får du ikke lov til. Nei, det får jeg ikke lov til, og altså, jeg har ikke satt meg så inn i det hele tatt selv egentlig, så jeg bare gjør det, det får jeg beskjed om. Men alle disse her, hva det har gjort på operasjonen, og vev og inn og ut, og det er egentlig helt blank på. Så jeg burde jo egentlig... Jeg finner ut litt mer hva som skjedde, men jeg har egentlig bare gjort det jeg fått beskjed om og prøve å jobbe utifra det. Mm. Har du hatt noen type kneskade tidligere? Eller nei. Dette er den første liksom? Det her er egentlig, altså det her er den første skaden min egentlig. Ja. Så er noen sånn skikkelig jeg har hatt da. Det er ganske brutal. Så det var brutal første skade egentlig. Men nå har det skjedd, så nå får jeg bare håpe det. Det blir med den i alle fall. Mm. Hvor, Kati, forventer du å være klar til å begynne å leke med ball igjen og etter hvert være med på trening og spille kamper? Så hvor lang tid snakker vi her? Det er litt vanskelig. Jeg, liksom, jeg vil ikke helst si sånn nøyaktig dato, for det er litt sånn individuelt. Og det kan det går litt i rykk og napp. Men jeg skal nå få kommet med på beina og vært med på en del nå i sommer i alle fall. Og så får vi se litt utover høsten hva det blir til. Men å komme seg i trening tror jeg skal gå sånn relativt kjapt. Men det er det å spille kamp og sånn som jeg må være litt forsiktig med. Så jeg vil ikke si noe helt dator før du nesten hører med Morten og deg, men ja, det er litt som det kommer. Mm. Hva bruker du tida til? Jeg møtte deg så vidt på City Nord på lørdag og tenkte, jeg håper ikke det er kun der du henger, for det er sikkert kjedelig i lengden. Hva gjør du på, for å få tida til å gå? Nei, altså, for helt ærlig så er jeg nesten bare her hele dagene. Jeg kommer vel i 9-tida, og så er jeg først i gymmen, og så er jeg på noen game ready, noen isnedmaskiner, og så er det mat, og så er det en ny runde i gymmen, og litt sånn, så timene går her egentlig, så er vi nesten fra 9-4, 9-5, nesten hver dag. Og etter det så er det egentlig på hjemme og legge beina høyt og slappe av. Nå har jeg gått med krykker også, så det er ikke for stort jeg har fått oppleve byen akkurat heller, men vi får nå se etter hvert og lære meg litt rundt omkring. Mm. Du er jo, sånn sett, så kommer du jo ikke fra en verdensmetropol inn til Bodø. Du kommer jo fra en relativt liten plass, så det er kanskje ikke den største overgangen, sånn sett, å plutselig bli sofa-liggende i Bodø. Nei, altså, det var ikke mye å utforske i Ulsteinvik der, eller, for jeg bodde vel en 6-7 tusen, så det er litt mer å gjøre her etter hvert, kanskje, men jeg synes det er fint. Fin by, jeg har fått sett litt, og fått med leilighet midt i sentrum der, og så det er kort vei til både butikk og kjøpesenter og til stadion hit. Så det er veldig godt første inntrykk av både klubb og by. Du er jo ganske ung. Mm. 19 år. Ja. Hvordan har det vært å flytte til en ny by så tidlig i karrieren? Nei, altså, jeg føler jeg har vært veldig klar for det ganske lenge. Men selvfølgelig, det er jo litt annerledes. Jeg har nå bodd med familien min og nærmeste vennene mine egentlig hele livet, helt til nå. Så det er jo en liten overgang og litt andre ting som må gjøres. Så på klesvask og matfront der har jeg kvantesteg å ta, for å si det sånn.
Det var nemlig mitt neste spørsmål. Ja, det var, hvis det var der du refererte til, da er det, der er det en lang vei å gå, men det kommer seg litt etter litt. Jeg lærer jo lenger jeg bor alene, så det går greit. Sikkert noen på laget du kan lære mye av. Ja, det er det absolutt. I hvert fall på matfronten. Absolutt. Det er det helt sikkert. Er det noen kokker jeg glemt? Jeg vet jo at Brede og Ulrik er gode på taco. Ja. Taco. Ja, den er greit. Men da, altså, da tror jeg vi snakker om at de er ganske gode. Jeg tror Brede er ferdig med å bli verdensberømt for en eller annen taco-variant. Så det kan du sikkert snikke deg inn. Er det gourmet-taco? Eller hva ja, de hadde tre varianter. Det var vanlig taco, gourmet-taco og... Etter annet. Så det er noe grateng og gryte og greier her. Hvordan deler det her i og med at du sier verdensberømt? Nei. Det er gjennom den podcasten her. Så her er det bare... Ja, men det går for det samme. Så jeg bare klikker seg tilbake til episode 3, mener jeg det, med Brede Mo. Der kan dere høre mer om taco-gratengen, mener jeg det var. Ok, men det er jo lett å sette og flire for meg og deg, Simon, av at han, ung mann, ikke vet hvordan man vasker klær og sånt, men jeg var vel ikke så veldig mye bedre selv da jeg var 19, så det er jo, må vi huske på, det er unge spillere av det her. Tror vi kan skippe den her, den. hvordan er det å være altså, i det laget her som jeg er inne på, så det er jo en del unge spillere, så har du de litt mer rutinerte. Hvordan har du funnet din plass i spillergruppa? Nei, det er som sagt en veldig fin gjeng. Det er god blanding av både eldre og yngre. Så, men jeg føler du kan prate med alle og alle er veldig imøtekommende og sjekke folk. Så det er bare verdt å ta plassen min. Nå har jeg ikke fått tatt plass akkurat ut på banen så veldig for masse, men du blir jo kjent etter hvert når du er i garderoba, og det føler jeg godt veldig bra. Mm. Er du overrasket over noe etter at du kom til Glimt? Du er jo vokst opp de siste årene om at Glimt har vært i toppen av norsk fotball. Fleste andre som har kommet opp gjennom årene har vi ikke vært. Er det noe du har vært overrasket over til at du har kommet? Som klubben liksom? Ja, eller ja. Altså det er jo helt profesjonelt deluks. Nå er det jo selvfølgelig gode forskjell for der jeg kommer fra. Det skulle jo bare mangle. Men fortsatt, jeg tror det er på europeisk level liksom. Både på alt fra trenere til kokker, fysioer, opplegg. Det er liksom... Helt profesjonelt, og det er skikkelig. Podcast-studio, ikke minst. Det var i verdenstoppen i profesjonelt. Så det, nei, jeg synes det, og selvfølgelig intensiteten og nivå på treningen, det er skyhøyt. Det er veldig høyt nå. Ja, for det var med et neste spørsmål. Den lille tiden du rakk å trene da, før du ble satt på sidelinja, hvordan var nivået, hvordan følte du at du passet inn? Nei, altså, jeg følte jeg klarte meg egentlig ganske bra. Følte jeg kom mer og mer inn i det etter hvert. Og det var som sagt, det er et veldig, veldig høyt nivå. Alt går raskere, og det er full spurt hele tiden på absolutt alle. Så det er liksom bom, bom, bom. Absolutt hele tiden. Så det er ikke rart. At det vises jo i kampene, for å si det sånn, for det ligger ikke på latsida på treningsarbeidet. Det er full fokus og 100% hele tiden. Hvor stor er forskjellen på det Bodø Glimt driver med, som da er i toppen av Eliteserien, kontra det du kommer fra i Hødd? Dere endte vel opp med å rykke ned til slutt fra Obos-ligaen i fjor, så hvor stor er egentlig nivåforskjellen mellom toppen av Eliteserien og bunnen av Obos? Nei, det er enorm forskjell. Det er mye å si, altså, selv jeg tipper vi nesten trener i Hødd, vi trente nesten like mye, hvis det ikke mer faktisk også. Men det er den der intensiteten på hver trening, og at du er 100% når du er i aksjon, og så er du ferdig, liksom. Så heller for å trene 2,5 time på 80%, så her er det 1 time og et kvarter på 100%. Så det er disse små tingene der som er en stor, stor forskjell, rett og slett. Jeg husker i 2018 så møttes Bodø Glimt og Hødd i cupen på Aspmyra, tredje runde og sånt. Da endte det vel med 2-2 og straffekonk Patrik Berg vi måtte liksom hive inn på ung gutten Patrik Berg for å klare å karre med oss en seier mot Hødd der. Litt overraskende for meg da, Glimt var jo i Eliteserien. Hødd hadde vel akkurat rykket opp kanskje til Obos, eller om de var i andre divisjon, det husker jeg ikke. Akkurat rykket ned, tror jeg faktisk. Ja, til andre. Det kan tenkes. Ja. Men hvordan hadde det skjedd igjen? hadde Hødd hatt sjans? Nei, det tror ikke jeg hadde skjedd igjen. Nei. Det tror ikke jeg. Denne kampen jeg faktisk husker jeg selv også. Men det er nei. Nei. Det, jeg tror ikke jeg trenger seg enkelt med. Ja, det hadde ikke skjedd. Nå skal ikke jeg prate ned Hødd akkurat, det er ikke det som er meningen, men
det vil si mer om Glimt enn det gjør om Hødd. Mm. Ja, vi var sikkert like gode som det laget i 2018 i fjor, hvis det ikke er bedre, men forskjellen er mer på Glimt, tror jeg. Mm. Du, for det er jo ingen Glimt-supporterer som har rukket og fått sett deg så mye, da, med mindre de har satt og sett Hødd sine kamper. Mm. Kan du fortelle litt om hva slags type fotballspiller du er, sånn at vi vet hva som venter oss når du en gang kommer tilbake? Nei, jeg vil si jeg er en ganske almenlig midtbanespiller. Like best å ha ball i beina, og få vært med å styre spill egentlig. Så jeg vil si sånn, litt på en måte litt boks til boks, men også litt mer strøpassninger og være en stor del av spillet. Så jeg passer jo meg egentlig veldig godt sånn Glimt-spiller i at vi er masse ball og styrer masse kamper og vil fremover og skape sjanser. Så jeg tror det blir veldig bra. Sport, og da trives du aller best i den ankerrollen som Patrick Berg vanligvis spiller i. Hvordan ser du på den konkurransen? Han er jo en relativt bra fotballspiller. Nei, den er jo fryktelig vanskelig, og jeg tror ikke jeg skal drive og tenke så masse på det. Jeg skal prøve bare å være meg selv når det er vel nesten ikke mulig, men å nå opp til Patrick Berg, det er fryktelig vanskelig. Han er jo kanskje... Han er vel Norges beste anker, vil jeg si, og er jo fast på landslag også. Men han er en jeg kan lære mye av, og når jeg kommer på beina også, så blir det fint å måle litt krefter med han etter hvert, ja. Mm. Du, som vi nevnte, du ble lånt ut tilbake til Hødd i fjor. Dessverre så endte det med nedrykk for Hødd sin del til andre divisjonen. Det var vel gjennom kvaliken mot Lyn der, ganske dramatisk kvalikkamper. Mm. Hvordan... Jeg kan ikke si at jeg satt og følte kjempenøye med på Hødd, men det dukket opp støtt og stadig at Syver Skeide hadde vært inne og skåret et mål og hadde noen assister. Det virket som at du trivdes godt i Hødd det året. Ja, nå fikk jeg litt oppbrutt år faktisk i fjor også, men igjen med at jeg måtte operere mandlene faktisk. Så det var litt oppstykket, men jo da, det var en litt lei sesong egentlig. Vi begynte veldig bra, lå vel på en andre eller tredje plass etter 5-6 kamper. Og så datte vi litt ihop utover sesongen igjen, og så kadret vi oss på en kvalikplass til slutt. Men så ble vi jo rett og slett, jeg tror jeg lov å si revkjørt eller ikke, men vi ble jo revkjørt av Lyn. Ja, du er i Bodø, det går bra. Vi ble rett og slett, vi fikk det tøft, så vi vet ikke hva vi tappte sammenlagt. Det var vel 5-6-1, tror jeg. Sant? Så det var tungt, rett og slett. Jeg har spilt i Hødd hele livet mitt og hadde lyst til å avslutte bra da. Jeg fikk jo litt sånn, følte at noe med bevis noe før jeg reiser da. Men det gikk ikke dessverre, så det var kjipt, men jeg føler jeg fikk bidra mye i den perioden jeg spilte, og jeg vil jo si jeg er stolt over det vi fikk til riktig opp året før, så da, det var en fin periode. Men hvor mye har du egentlig tenkt over det du var igjennom i fjor? For det var jo på en måte et utstillingsvindu for dine, for du ble jo kjøpt av Glimt, og så ble du lånt tilbake. Hvor mye tenkte du egentlig over det året der, for du skulle liksom bruke det på å vise deg frem? For jeg vil jo tro at støtteapparatet til Glimt har fulgt med her. Det gjorde jeg, absolutt. Jeg tenkte ikke så mye på året egentlig. Jeg har aldri spilt Obos før den sesongen, så jeg ville egentlig bare få god kamptrening og prøve å ta nivået der før jeg skulle opp hit da. Så jeg tenkte egentlig bare på å komme inn i det der, og så heller bare ta nivå det neste steget som fra meg i år var her da. Det finner vi forvente litt med. Men hvordan er den, skulle du si, som ung fotballspiller å bli lånt ut? Det er jo et interessant poeng han Simen løfter opp, og nå har vi andre spillere også som er sendt ut på lån, blant annet er Petter Nåsa Dahl i KFUM igjen i år. Hvordan er det å på en måte sendes bort en annen klubb for å bli bedre, skulle jeg si. Nei, altså, jeg tror kanskje for meg følte det seg litt annerledes ut. Så jeg hadde jo, det var ikke en helt ny klubb jeg bare lånte ut til. Jeg bare lånte ut til Badumsklubben. Så jeg følte jo kanskje på en måte ikke at jeg var liksom helt ny og på lån i fjor da. Det gjorde ikke jeg. Men skulle jeg få til en helt ny klubb, så tror jeg det hadde vært litt annerledes. Det er jo vanskelig å komme inn i det i nytt system, ny trener, nye lagkammerater. Så jeg tror for mange kan det være vanskelig, men jeg tror du lærer mye av det også i den perioden. Hvordan blir man mottatt av tidligere lagkammerater når man da har vært en starter i Bodø og signert for
Ja, da regjerende sølvvinner i Elitserien, og så kommer han tilbake til, til Hødd. Får du et nytt stjernestatus i troppen, på en måte? Nei, ikke i troppen akkurat. Det var mer litt sånn at nå øker botpengene heller litt mer. Det var mer der, men det var... Nei da, det blir jo litt sånn kødding av og til, men alle var bare glad for det egentlig. Så det var gøy. Du fikk ikke mer bagasjeansvar på reise og... Nei, jobbe litt ekstra. Det gjorde ikke, men det var kanskje en ekstra gang i firkant før trening heller. Ja. Nå mer det, kanskje. Du har jo kontrakt i Glimt ut 2027. Ja, stemmer. Det er jo 3-4 år fremover. Ja. Hva ser du for deg at du skal få oppleve her i Bodø på den tiden der? Nei, altså, jeg har jo lyst til å utvikle meg som fotballspiller. Og så har jeg jo lyst til å spille. Det er ikke vits å si noe annet. Men det er jo selvfølgelig vanskelig. Men nå tenker jeg bare på... Fiksa kne skikkelig 100%, og så skal det gå neste år, tenker litt mer på det neste år, og så skal vi se hva det blir. Få komme inn i treningsrytma skikkelig, det tror jeg er viktig før vi tenker på neste steget. Mm. Ja, men vi var inne på at du er en ung spiller, du er mange år foran deg. Hvor, på en måte, denne skaden og det at du får nesten et helt år nå der du ikke får vært med på samme måten som du ellers ville vært, hvor mye tror du det har å si for egen utvikling? Nei, altså det er jo et steg tilbake igjen. Mm. Det er ikke vits å si noe annet. Men du må bare, kjedelig svar er at du må bare gjøre jobben rett og slett og stå gjennom det. Og jeg tror jeg kan utvikle meg på masse andre ting og bli sterkere enn det jeg var før skada. Så jeg må bare prøve å se på det lyse siden at jeg kan få jobbe med andre ting. Det er ikke noe annet enn, ja, det er ikke vits å grave seg ned i alle fall. Da blir det bare verre. Det er jo noen med Glimt erfaring som har gjort det ganske bra etter å ha fått seg en korsbåndsskade. Mm. Som nå spiller i Tyskland blant annet. Victor Boniface, han har det jo gått ganske bra med. Så, stemmer, så det er håp. Kan ende opp i Bundesliga også. Ja. Det er vel uansett ikke å foretrekke å være skadet. Nei, det er ikke det. Dårlig idé i hvert fall med spillere begynner å bli inspirert på det området. Ja, det var ikke det jeg mente. Unge spillere, korsbåndsskadene bare stiger til værs, for Victor Boniface, han lyktes jo. Du, Sigurd, hvis vi ikke slipper Hødd helt ennå da, som vi var inne på, du kryket ned i fjor, men Hødd har vært litt frem og tilbake, opp og ned der. Hva er sjansen for at de kommer opp i Obos igjen på første forsøk? Det er vanskelig å si. Det har jeg jo lagt om litt nå. Satset på yngre spillere. Jeg tipper det er en snittalder på 21-22 nesten bare nå. Så jeg tror det er mange gode spillere. Som sagt, ungt lag, ny trener. Så jeg tror det kan bli et godt år, men det havner vel i avdeling med Jerv og Arendal. Så det er jo litt mer pengesterke klubber, så kanskje satser litt mer. Men jeg tror det er gode muligheter. Absolutt. Men ja, nei, det blir spennende å se. Lenge siden jeg har hørt at Jerv og Arendal er pengesterke klubber. Ja, det må være altså, i forhold til Hødd. I forhold til Hødd. Ja, jeg regner med at du følger spent med på gamle lagkammerater. Ja, det gjør jeg. Jeg har mange gode kompiser som spiller der. Så Hødd står meg veldig nært fortsatt. Det er det. Så har jo Hødd en stor status hos alle Glimt-supportere uten å si noe mer om det. Så vi følger med, vi også. Ja. 2012. Ja. Ok, Sivert, jeg tror kanskje vi har pløya gjennom alt det vi hadde. Og spør deg om hvis ikke du kom på noe mer i farta, Simen? Nei. Du må slutte å trekke sånn på det. Nei, jeg tror ikke. Da tror jeg heller at vi flytter oss til Spania og Marbella, for der har våre kollega Rune Larsen fått to stykker i tale. Gaute Helstrup og Brede Mo, om jeg ikke tar helt feil. Tror det stemmer. Og vi hører hva de har å si før kampen mot Crystal Palace på torsdag. Veldig bra. Banen er enda et knepp opp fra sist, og de var bra sist de var her, så vi er veldig fornøyde med det. Og få trent i gode forhold, godt vær, og så har vi en veldig artig kamp på torsdag. Etter exiten mot Ajax, så måtte det jo legges en ny plan. Jeg vet at det har vært jobbet med flere alternativer. Kan du si noe om hvorfor valget igjen falt på Marbella? Ja, det er treningsforhold, og det er Crystal Palace som motstander, så det
det blir en veldig bra kombo, så vi får møte et godt lag som er i sesong. Og så er det en del spillere som er hjemme i Bodø på Aspmyra. Hva er grunnen til at det er en større gruppe som er hjemme? De får trent best der, de som er hjemme. Så vi har med alle som kan trene bra, som er aktuelt i kamp, og som har best av å være her hjemme. Så det er jo en kort leir hvor vi har fokus inn mot og får gode uker inn mot den kampen. Nå er det jo under en måned til seriestart. Hvor står Bodø-Glimt i dag? Vi føler jo at vi har fått brukt de ukene som har vært bra, og at vi har tatt noen steg på noen områder i spillet vårt fra januar og frem til nå. Så det blir jobbet godt, og så er det heldigvis flere ting både i pressspillet her og i angrepsspillet som vi kan bli enda bedre på. Hva vil fokus være nå de siste ukene inn mot seriestart i Fredrikstad andre påske? Det er mye av det samme som vi har jobbet med, så vi forbereder oss nå mot Pelles på en god måte. Forventer dem i 3-4-3 og jobber inn mot det. Vi møter jo litt likheter i formasjonsstruktur mot Molde i treningskamp, mot Fredrikstad i seriekamp, så blir det sånn sett en relativt gul tråd, kan vi si, de neste uke. Perfekt, og helt til slutt, så ifølge Åsmund Bjørkan, så dine kjøreegenskaper, hvordan vil du si de er? Nei, det er på en god dag så er den bra. Og så er det ting jeg skal utvikle der også. Takk skal du ha, takk. Ja, det var Gaute Helstrup, det til kollega Rune Larsen i Spania. Syver, du fikk ikke være med ned til Spania denne gangen. Hvordan holder du oppdatert på hva som skjer i Spania? Har du direkte kontakt med gutta på laget? Ja, jeg pratet jo litt med et par av deg, og så blir det lagt ut litt diverse videoer her og der, så det ser bra ut. Jeg er misunnelig på. Det får vel litt farge, jeg håper. Kanskje ikke alle, men noen av det. Vi hører jo i intervjuet her at de snakket selvfølgelig om kampen mot Crystal Palace, Simen. Vi var litt inne på det helt i starten, dette med Premier League-motstand. Vi er jo selvfølgelig litt usikre på hvilken lag de stiller med, men hvor viktig tror du det er for Glimt nå at de får ordentlig god motstand før de skal inn i første serierunde borte mot Fredrikstad? Veldig godt spørsmål. Glimt har jo hatt veldig god motstand hittil i preseason, og har sett veldig bra ut. Så jeg vet egentlig ikke. De møter jo også Molde om ikke så lenge. Men for egen del, og for utviklingens del, så tror jeg det er ganske viktig. Men vi vet jo hvor Glimt står. Det står ganske sterkt. Ja. Også er det kult for oss som uansett ikke, om vi ikke er i Spania, men uansett ikke skal ut på banen der, men får lov til å oppleve det at Glimt er et navn som store klubber har lyst til å møte. Det er jo kult det også. Nei, jeg synes det er kjempekult. Jeg så jo når Crystal Palace annonserte at de skulle møte Glimt, så var det ganske mye kommentarfelt som dette er kult, liksom. Folk hadde hørt om oss, så det synes jeg var litt artig. Det var gøy. Ja, absolutt. Syver, hvis jeg stiller samme spørsmål til deg, da, hvor viktig tror du det er at man møter god motstand og ikke tar til takke med en treningskamp mot et lag som kanskje egentlig ikke har nivået inne? Jo da, det tror jeg er veldig bra. Du setter jo standarden i kamp, og du hever jo deg selv mange prosent. Så det tror jeg er masse å si, og det blir en lærerik kamp. Da har jeg fått ny trener nå, men jeg er på Crystal Palace. Er ikke det? Det stemmer. Jo, så det blir sikkert en bra kamp. Vi gleder oss. Kampen kan vel folk fort se på Direktesport, om jeg ikke tar helt feil. Korrekt. Ja, klokka 16 på torsdag. Mm-hmm. Men Simen, før vi runder av herifra, så må vi snakke om et annet Glimt-lag som snart skal i ilden for alvor. For på søndag, klokka 16 så sparkes første divisjon for kvinnelaget i gang, og det blir den aller første obligatoriske kampen for et kvinnelag i Glimt-drakt. Jeg regner med at du gleder deg. Veldig. Jeg tror det blir kjempeartig. Jeg er også veldig spent på hvordan det blir da. Jeg har nå vært på en del av treningskampene og sett, og de ser veldig bra ut. Nå blir det jo artig å få de hit i en offisiell kamp mot et antatt topplag, så det blir jo en god start. Så håper vi at mange kommer og ser på. I morgen, altså tirsdag den
12. mars klokka 12.00 så åpnet billettsalget til den kampen, så for de som ikke har skaffet seg sesongkort, men kunne tenkt seg gått på seriepremiera for kvinnelaget, så det altså I morgen på glimt.no/billetter. Man skaffet seg tilgang til den kampen. Etter kampslutt så tenkte vi kanskje at vi skulle prøve oss på en 4-3-3 direkte variant herfra fra studio for å ta temperaturen litt på det som har skjedd der ute, så det blir også veldig artig. Ja, jeg håper jeg får være med. Ja, selvfølgelig. Du. Hjertelig velkommen tilbake. Det blir artig å se hvordan responsen blir da. Det blir jo noe helt nytt, så det skal bli gøy. Absolutt, vi gleder oss veldig til det. Vi får takke kollega Rune Larsen og hans gjeng I Spania. Vi må takke Syver Scheide så mye for at du hadde tid til å stille opp. Også Simen Pedersen, selvfølgelig største stjerne av de alle. Jeg tror vi bare avrunder med å takke så mye for å følge, Simen. Og så må vi jo også minne om at episoden presenteres I samarbeid med K. Hansen Optikk.